De som kom forsinket inn dørene til Busserulls-showet i festiviteten på lørdag, begynte nok å lure hvor de hadde forvillet seg hen. Men en skulle ikke vente lenge før ro og orden var gjenopprettet. Eller, ro og orden er kanskje feil uttrykk. Blir det fest her i dag? Ja, du ser jo det på bøtter. Altså, det er andre bøtter som er tom i kveld. Hvorfor digger du Busserulls? Ja, det er musikken, og så er jeg sjømann selv. Da kan du alle, sant, 16 dager på plattform. Jeg jobber ikke på plattform, på båt. Men det er nesten det samme, det. Er du tjenige? Du er distriktets største Busserulls-fan, er du ikke det? Ja, jeg må vel gjerne også at jeg er det, ja. Absolutt. Ja. Hva favorittlåt har du med deg? Det er Salige Skvarter. Du har hørt om fire horer som danser på min grav. Ja. Jo, de gamle. Hvem er det som synger han? Er ikke det Busserulls da? Ja, det er jo det. Det er jo derfor vi gjør det. Ja, vel, opprinnelig til Åkrabu. Hvorfor har du alltid digget Busserulls? Det er jo Åkrabu. Vi har vokst opp med dette her greiene her. Det er jo de som har fulgt oss opp gjennom alle forspill vi har vært på, og på danser, og ja, det er vel de som har, det er vel, de har vel gjort sånn at vi har fikset damer på den måten, for vi har kunnet sunge sangerne mer eller noen andre kroner de. Kona, hun er like stor Busserulls-fan hun også. Ja, etter jeg traff Arel, så måtte jeg jo bli det. Hva er det med musikken som får det til å svinge sånt? Nei, han er pengene, så... Vi synger med dem, og det gir bra stemning. Hvilke sanger du synger mest med på? Hvor er de små, fagre Guds ord fra landet? Olav, hvor lenge har du likt Busserulls nå? Det har jeg vel likt fra den dagen vi... ble markedsført og veldig tro. Hva var det som traff deg den gangen? Det var det folkelige og litt gjerne litt ufine uttalelsene, så ble det jo revet med på det her, for jeg gjorde det. Stikk meg i hull! Ellers går det fritt flatt! Stikk meg i hull! Ellers går det fritt flatt! Stikk meg! Hva sanger likte du best her i kveld? Du, vet du hva? Akkurat i kveld så var det litt masse nye for meg. Men jeg synes jo uansett så er han Gunnar enorme. Dere to kårene kommer fra Sandnes og Hommersåk. Hva er det med Busserulls sin musikk som gjør at du reiser ved fjorden? Det er en del av oppveksten vår, tre Busserulls, og musikken er jo fantastisk. Hva er din favoritt? Ja, det må jo være når jeg er fullt 40. Back up, it's amazing!